Hallo alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til en ny episode på vår kanal, Gravelaget. Vi spiller noe Minecraft, og serien heter Gravelaget. Og vi har endelig fått med oss Sindre igjen. Og jeg har bedre intro enn Arne fra Minecraft. Vi har fått med Sindre igjen. Hello, best. Han... Sindre er tilbake, yes, er ikke det bra? Shoutout til August. Ja, even August, shoutout til de. Dritt kul. Han kommenterer faktisk. Ja. I forhold til... Så skam! Men hvis du ser på, skriv i kommentarfeltet. Ok, som dere ser her, i mellomtida har jeg fjernet hele skiten, og tatt og... gjort det litt høyere opp, fordi... det ble mye finere da. Ja, ikke sant? Det tok for alltid, men det var verdt det for å få en sånn smooth look på brua, så noen ser den fin ut, ikke sant, andre? Nei, gjør det. Ok, men... Sindre er... André. André? Sa du ikke André? Jeg sa André. Jeg sa André. Sindre. Og så har vi en shortcut i huset til han Sindre. Hva du skal gjøre? Shortcut til øya til han Kristoffer. Shortcut til huset mitt. Det er bare mye finere, egentlig. Og jeg har også laget meg full... gålrustning av ting jeg fikk av Sindre. Ok, skal vi bare totalt søve? Ok, nå som vi har totalt søve, da... ikke se på cheatkoden, da. For det er siste gang, har du bjørk? Jeg. Har du bjørk? Jeg. Ja. Kanskje rekk. Jeg er ikke helt sikker. Og forresten, det her er episode 10 av Gravelaget. Jeg har Birch Saplings, men jeg har ikke noe for Birch. Trenger du saplings? Nei, jeg har jentelatt den, Sindre. Her. Åh, saplings, nice. Ok. Så i denne episoden, folkens, da vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Fuck, bro! Hva er det jeg skal gjøre i denne episoden, da? Sondre, jeg vet ikke det vanlige. Hæ? Skal vi prøve å finne Ender Dragon, eller hva er meningen med denne serien? Tror vi kan finne Ender Dragon. Er ikke det en god idé? Vi har noe... Kommer du til å oppnå deg under en måned? Det er faktisk 2 måneder vi har på oss. Oh my god! Sindre, gidder å sjekke hvor mange dager vi har på oss nå. Vi har bare tatt å lukke ut hele serien, da stenges hele serien. Nei, den stenges ikke. Når du dro i går, da... da stenges den ikke. Kan privatserveren bare være i uka? Nei, en måned. Nei, den er 2 måneder, faktisk. Min varte bare en måned, da. Åja, det er veldig sånn... Det er teit! Det her er jo en server, og så kan du lage egen privat server, men... nei, ikke mer en måned. Ja, men vi får gjøre ferdig serien så fort som mulig. Hva gjør du her nå? Åh, jeg vet ikke... Det skal være en sånn bukket server. Og det her er en server på en server, så... Jeg vet hva jeg skal gjøre. Jeg skal få tak i grus. Og så skal jeg lage en grusstid. Oi, jeg har en stack med grus. Come on. Nå skal jeg ikke lage en ubrukelig... gulltul. Nå skal jeg faktisk lage... oi, sorry. En ordentlig spade. En... Jeg kan lage light her. Åh, Jesus. Jeg kan jo ikke craft engang. Ok, bra. Tror du sånn ressur kan han ikke craft? Jeg vet. Jeg må også ha de her svære treene på eiendommen min. Hæ? Det skal bare... er det noen som vil hogne de store treene på eiendommen min, eller skal jeg bare brenne de? Brenne? Det er ikke noe spørsmål en gang. Brenne! Ja, jeg skal brenne de ned, for jeg gidder ikke å hogne de. Ja, det er jo koselig. Ja, jeg skal faktisk gjøre noe. Jeg skal fjerne de her små treene, så skal jeg brenne de store. Nå kan man komme og se på hva du vil. Ja, det kan være en highlight for episoden. Jeg kan lage flinten stil. Nei, jeg har nok... eller jo, bare lage det, så kan jeg få... nei, kom an, du er... så jeg lager min egen, eller skal du lage til meg? Jeg kan lage til det. Vi har vært så lenge uvann, altså. Vi må jo begynne et sted. Jeg slo ihjel en kylling. Så brutal du må være. Han bare sto og så på meg når du hogget ned treet, så slo han med økse. Jesus. Eller ho, jeg vet ikke hva den identifiserer som. Brutalt, så jeg kommer nå. Det er jo litt koselig tre da, ikke brenn det ned. Ja, men jeg er ikke ferdig med alle små treene, så... Åh, Jesus, hva som har skjedd her? Ja, ja.
Så du skal brenne treet til helsike? Ja. Det er hyggelig da. Men altså, jeg er ikke helt ferdig. Come on da, det tar ikke så jævla lang tid, jo. Så du skal gjøre det med en gang? Øksa mi ble ødelagt, så... Åja, ok. Ja, fucking flint, nå må jeg være fjern. Skal du brenne det ned nå, da? Tre! Nei, jeg skal innbake en bakdør, og så skal jeg hogge ned de små. Der, ja. Ok, da går jeg tilbake og gjør deg jord. Ja, jeg sier når jeg er klar. Ja. Kan du ikke brenne uten å være klar, vet du? Jeg sa aldri at du var klar. Jeg sa at du skulle gjøre noe, men ikke akkurat nå. Ja. Jeg har faktisk fire hele flint. Burde jeg ha mer, kanskje? Her. Jeg har flint en stil klar. Å, oh, nice. Skal vi se... Det ser bare dumt ut. En mann i jernrustning, og så flint en stil i hånden. Ikke noe mystisk med det, Sindre. Neida. Nei, det er ingenting som er rart. Nothing. Har ikke du bare ett stort tre, faktisk? Som jeg skal brenne. Ja, synd. Det er spisbrødet mitt. Liks ut det her. Se hvordan det blir med gravel her, som en liten... Skal jeg bare... Da må du huske at jeg alltid spiser. Ja. Så du ikke sukte ihjel. Veldig brutal leksjon her. Noen må jo lære dere det. Vi begynner fra bunnen, ikke sant? Men, har dere merket at liksom... gymlærer alltid sier sånn... Husk å være hydrert, det er veldig viktig. Ikke sant? Ja. Egentlig så skal du ikke drekke så lenge du ikke... er tørst. Sindre, gi meg... Hvorfor det egentlig? Sindre. Er det noe med at det ikke er nødvendig, eller hvordan fungerer det der? Du kan legge på det hvis du dreper vaten når du ikke er tørst. Åja. Oh, Sindre. Wow. Sindre. Det er vest ikke. Ja. Gi meg den tingen du har i hjernen. Nei, jeg vil tenne på selv. Nei. Vent litt på meg da. Nei, du! Yeah! Begynne uten meg er ikke akseptabelt. Det er ikke akseptabelt. Andre, hvor er du da? Jeg kommer. Nei, jeg skal brenne! Nei! Nei! Jeg er så sød! Kreft, Indre. Ok. Oi, etterpå. Die! Let it burn, let it burn. Wow, det her var ikke så interessant å se på. Hvorfor beveger ikke teksturen seg en gang? Ok, det her var skjedd Lego her hjem. Å, jeg er ikke deg i texture packen. Jeg bruker ikke en texture pack. Shader pack. Jeg bruker ikke en shader pack. Du bruker resource pack, det skal du kalle deg vitale, alle greiene. Nei, jeg bruker ikke resource pack. Jeg bruker ingenting, bare at Texture and Move ikke andre av grunn. Jeg rører ikke seg. Åh! Ja! Nå fikk jeg en god idé. Eller skal jeg si, jeg fikk en god idé. Det er det samme. Sånn er jeg jævlig lappen, ikke sånn. Nei, ikke! Nei! Dø! Du fortjener ikke å bo her. Au. Vi sparker det fra graven. Back up! Nei! Jeg var ikke forberedt på kamp. Sindre, hjelp meg! Sindre, hjelp meg! Hjelp meg! Nei! Nei! Please! Jeg gir deg alt! Jeg gir deg alt! Nei! Jævla k***! Du har drept meg! Nå skal jeg bare gjøre det samme. TP til meg! TP, Sindre! Bare skriv slash back. Eller slash home. Ah, der ja. Jævla kukk! Du har drept meg! Nå skal jeg ta revenge! Du har drept meg før! Så nå er vi bare skulds. Nei. Jo, du har drept meg. Nei. Har du tenkt på huset mitt igjen, Sindre? Jævla kuk!
Creeper! Kanskje på tre, det brenner jo ikke! Ja, gutt, direkt. Hjelm, er du her nå? Han er å gjemme seg. Så desså. Så du liker kansin din nå? Nei, jeg kan fuck opp og suge kuken min. Nei, fuck. Åh, med det, folkens, da skal vi avslutte denne episoden. Hvor er du, din jævla kuk? Tusen takk for at du har sett på. Husk å smash like-button, så ses vi i neste episode. Ta det bra. Disconnecta, du!